representanten Sylvi Listhaug til utenriksminister Anniken Huitfeldt. Sylvi Listhaug, vær så god. Takk, president. Den tidligere utenriksministeren mener at innholdet i palestinske skolebøker er forbedret, og utbetalt fryste midler til palestinsk utdanningssektoren. Men rapporten fra Georg Eckert-instituttet sier at undervisningsmaterialet fremdeles glorifiserer vold og fremmer holdninger mot Israel og jøder som er uakseptable. Kan regjeringen være bekjent av å bidra til å finansiere et undervisningssystem som bruker skolebøker som fremmer disse holdningene, og som dermed undergraver en fredelig løsning på konflikten mellom israelere og palestinere? Utenriksminister Huitfeldt. President, jeg deler regjeringen til den tidligere utenriksminister Eriksen Søreide om at innholdet i palestinske skolebøker har blitt forbedret fra 2017 og til i dag. Georg Eckert-instituttet, som representanten henviser til, har levert en rapport som også viser dette. Det er likevel klart at det fortsatt er eksempler på problematisk innhold i palestinske skolebøker. Og vi jobber for ytterligere forbedringer av pensumbøker, selv om utviklingen har gått i riktig retning. Noe som også understrekes i den rapporten som representanten henviser til. Det at EU, som bestiller av denne rapporten, også har opprettholdt utdanningsstøtten til Palestina, forsterker også dette inntrykket. Utdanning er en grunnleggende menneskerett og høyt prioritert i norsk utviklingssamarbeid. I Palestina så har Norge gjennom flere regjeringer støttet bygging og renovering av skoler og opplæring av lærerstab og lærere. Norge finansierer ikke palestinske skolebøker eller pensumutvikling. De norske midlene til utdanningssektoren kanaliseres gjennom flergivermekanismen, der flere land er med, blant annet Finland, Irland og Tyskland. Og det er også etablert kontrollmekanismer i samarbeid for å sikre at midlene brukes i tråd med det som er formålet. Regjeringen ønsker å bidra til å heve kvaliteten på utdanning i Palestina. I samme periode som innholdet i de palestinske skolebøkene har blitt bedre, har også sentrale givere til utdanningssektoren, deriblant Norge og EU, god dialog med palestinske myndigheter. Denne dialogen har også fortsatt etter at denne rapporten ble offentliggjort. Ifølge rapporten er det fortsatt innhold i skolebøkene som bør forbedres, men skolebøkene er i hovedsak i tråd med det som er UNESCO sine standarder. Og dette vises det også til i Europaparlamentets utenrikskomité sin innstilling til budsjett for 2022. Palestinske utdanningsmyndigheter er også tydelige på at de ønsker å heve kvaliteten på sitt eget pensum. Så er det en del som er fjernet og justert i lærebøkene, men det er også et betydelig forbedringspotensial. Utdanningsstøtte er et område som regjeringen har prioritert, og vi mener at det er viktig for at palestinske barn skal få god utdanning og også få opplæring i menneskerettigheter. Listhaug. Ja, president, det er 83 år siden Krystallnatta. Og dessverre så lever jødehat, antisemitisme i beste velgående. Dessverre også i palestinske skolebøker. Om det var noe forbedring, så er det forferdelig langt igjen til man er i mål med dette her. Tiendeklassinger blir altså bedt om å tenke og reflektere over hvilke tilfeller jihad er viktig for frigjøringen av Palestina, og hvordan dette er en individuell forpliktelse for enhver muslim. Niendeklassinger blir opplært til at de som dør som martyrer når de dreper vantro, vil få stor belønning. Femteklassinger blir oppmuntret til jihad og offrer livet for å frigjøre Al-Aqsa-moskeen. Hvordan kan utenriksministeren godta at norske skattepenger går øremerket til palestinsk utdanningssektor, som vi vet at det tross for forbedring fremmer jihad og jødehat? Utenriksminister Huitfeldt. President, jeg er vel ikke uten videre enig i disse kraftige påstandene om at palestinske skoler finansiert av Norge, Tyskland, Storbritannia og UNRWA bidrar til å fremme jødehat. Og disse eksemplene som
vises. Vel, nå har vi jo hatt en rapport som viser at det har vært forbedring på dette området. Så jeg tror det er viktig at vi er kritiske, men å lage stempel på et helt palestinsk skolesystem, det mener jeg heller ikke er hensiktsmessig i denne sammenhengen. Så vi tar selvfølgelig skarp avstand fra et hvert uttrykk for antisemitisme og hatefulle ytringer. Og det vil vi også gjøre i det videre. Men en sånn generell stempling av de skolene som Norge er med på å finansiere, det er jeg ikke med på. Listhaug. President, at man unnskylder sånn som da foregår i den palestinske skolen og prøver å minimere det, det forstår for utenriksministerens regning. Men regjeringen har jo nå varslet ytterligere økt bistand til UNRWA, 50 millioner kroner i 2022. 60% av budsjettet går til utdanning av palestinske barn og tenåringer. Det er sånn at det fremdeles pågår jødehat, antisemitisme, og Georg Eckert-instituttet har påpekt at det holder fremdeles ikke UNESCO-standard når man ser på det som går på jøder og Israel. Antisemitisme og glorifisering av vold er ikke kompatibelt med UNESCO-standard, som de selv da sier. Impact C har hatt en mer fullstendig analyse, og det viser det samme, det er langt igjen. Hvorfor vil regjeringen på toppen av det hele øke støtten til å markedsføre, som vi vet skjer, jihad, terrorisme, jødehat, antisemitisme i palestinsk skole? For disse pengene bidrar også til det. Hva skal til for å stoppe denne støtten? Utenriksminister Huitfeldt. President, jeg tar skarpt avstand fra representantens karakterisering, generelle karakterisering av palestinske skoler. Og jeg tror noe av det viktigste vi kan gjøre i kampen for menneskerettigheter, kampen mot antisemitisme, for toleranse, det er å gi barn utdanning. Og barn uten kunnskap, uten utdanning, det er ikke noe godt virkemiddel i arbeidet for fred og en varig tostatsløsning. Jeg er stolt over at denne regjeringen øker støtten til palestinske selvstyremyndigheter gjennom at UNRWA for økt finansiering. Og jeg skal også være vert for giverlandskonferansen for palestinske flyktninger til uka. Det mener jeg er et veldig viktig arbeid. Økonomisk kollaps, mangel på utdanning, det er ikke noe godt virkemiddel i kampen for toleranse og i kampen mot antisemitisme. Spørsmålene 8 og 9 er